Det nye testamentet. Enkens gave. Jesus og disiplene gikk til tempelområdet. De så på folk som la penger i tempelkisten. De rike la masse penger opp i kisten. Da fikk Jesus se en fattig enke. Hun la 2 små mynter i tempelkisten. «Denne kvinnens gave er større enn alle de andres», sa Jesus til disiplene sine. Selv om kvinnen er fattig, ga hun alt hun eide. De rike ga en masse penger, men de har fortsatt nok til overs.